Så svant synet, og Sonja ble alene. Trettheten overmannet henne på nytt, og snart sov hun fredelig med julestjernen trykket fast inn til hjertet sitt. Ikke lenge efter kom greven og heksens datter, luskene. Og de ble rent fælende da de fikk se barnet ligge der med selveste julestjernen i armene. Og slik som den lyste, at det var som klareste dagen i skogen. De var rent engstelige for å røre ved den nå. Ja, hun kunne jo aldri vite. Men ha den måtte de. Og så dristet de seg bort og tok den. Men ikke før hadde de rørt ved den, så sluknet den. Og siden var det ikke mulig for dem å få den til å lyse igjen. De ble både forskrekket og sinte, men trøstet seg med at kongen nok ikke ville merke det når han bare fikk Gulltopp tilbake. Og så skyndte de seg alt hva de kunne tilbake til slottet og sa at nå hadde de funnet Gulltopp og julestjernen også. Greven ga stjernen til Ole og lovet ham både gull og grønne skoger hvis han kunne få pusset den blank for ham. Men alt det Ole pusset og gned, like svart ble den. Men kongen stolte så fast på spådommen om julestjernen at han trodde det var hans eget barn som endelig var kommet tilbake. Og i sin glede befalte han at det skulle lages stort gjestebud på slottet.